Fortsatt riktig god morgen. Klokken nå 7:05, og Nyhetsmorgen fortsetter med blant annet den spente situasjonen i Israel. Krisemøte i FNs sikkerhetsråd om den økende voldsbruken mellom israelere og palestinere. Vi ser straks på bakgrunnen for opptrappingen av konflikten. NAF tror Volkswagen-skandalen fører til endringer i avgiftssystemet, frykter det ikke lenger blir en fordel å forurense minst mulig. FNs sikkerhetsråd møtes i dag til et krisemøte om den økende voldsbruken mellom israelere og palestinere. Israels statsminister Benjamin Netanyahu sier han vil møte den president Abbas for å få slutt på volden, men sier den palestinske presidenten ikke er villig til å møte ham. Flere israelere og palestinere er drept i de siste ukenes uroligheter. Og her ser vi direktebilder fra Damaskusporten i gamlebyen i Jerusalem, der et av de mange sjekkpunktene er. Som vi ser er det nå ganske rolig, men spent foran fredagsbønnen som følge av urolighetene mellom israelere og palestinere. Det er allerede forbudt for flere palestinere å ta seg inn i Øst-Jerusalem. Palestinere som mistenkes å ha tilknytning til angrepene mot israelere blir også fratatt oppholdstillatelsen. Og vi har fått besøk av Udi Sommer, som er foreleser i statsvitenskap på Universitetet i Tel Aviv. Mr. Sommer, good morning and thanks for joining us. My pleasure. Could you explain shortly what's going on in Jerusalem right now? Well, in the face at the local level, what happens is that you see a very sharp increase in levels of violence, both using of ammunition, using of stabbings, etc. But at the higher level, what seems to be happening is that there is a challenge both to the power of President Abbas within the Palestinian Authority, and there's a real challenge for the State of Israel in preserving its democracy. Some people are talking about the Third Intifada going on. What is your perspective on that? Well, I think at least what seems to be right now is not an organized uprising. There seems to be less of an organizational infrastructure that supports the kind of intifada as we've seen in the second intifada, for instance. There seems to be more like lone individuals. I wouldn't say lone wolves necessarily, because there is some joint ideology, some shared ideology, but it seems to be less organized. And hopefully this kind of violence is going to subside, and it's not going to lead into a third intifada, as you mentioned. But is there a widespread fear among the people that this could escalate to something bigger? Definitely. The level of fear and anxiety in Israel and and among Palestinians, and among Jewish and among Palestinians is very high. You can see that, for instance, in terms of the level of economic activity, people don't go out, people don't use mass transportation, people don't spend time in restaurants or shopping, etc. In some places, people don't even go to work or don't send their kids to school because of the fear of having their kids walking around on the street. We have to remember that last week, a 13-year-old kid in Israel was stabbed, so there's a sense of insecurity, and therefore this has influences throughout the economy, throughout society. You live in Tel Aviv with your wife and 3 children. That is correct. How does this affect your everyday life? Well, I've been here for a week now, so I can mostly say about things that I was updated on Skype, etc., but it seems to have a lot of influence. People in Tel Aviv, people in Jerusalem, the 2 biggest cities, are very much afraid. We need to remember that those cities, Jerusalem is a mixed city, okay? When they talk about separating Arabs or Palestinians and Jews in Israel, this is going to be extremely challenging in a city like Jerusalem, but also Tel Aviv, which is supposedly a Jewish city. The municipality also includes Yafo, which is a predominantly, many of the neighborhoods are predominantly Arab, and this kind of tension has direct effect on the lives of both Jews and Palestinians in Israel. Is the Israeli government working actively towards a peaceful solution to this conflict? At this point, you see the Israeli government mostly concerned with the security of its people, and that makes a lot of sense given the fact that people walk on the main streets of the main cities and their lives are threatened. In the long run, there will probably be. You also see the international community stepping in. You heard statements by some European officials. You heard statements by the U.S. State Department. So there seems to be some pressure in that direction.
My impression is that it is quite, given the extremely high levels of uncertainty in the Middle East today, and you have to remember that this is not this is not separate from the entire turmoil that is engulfing the Middle East in the last few years. I think that those very high levels of uncertainty are going to make it very hard, if unlikely, that Israel will be able to make that Israel and the Palestinians will be able to make too much progress at this specific time. Mr. Sommer, thank you very much for joining us this morning. My pleasure. Thank you. Og vi skal snakke videre om dette temaet med Marte Heian Engdahl. Du førsteamanuensis i historie ved Universitetet i Oslo. Kan du forklare hva som årsaken til det som skjer i Jerusalem nå? Som professor Sommer også sa, så det på det lokale nivå flere årsaker. Det her langtidskonflikten som ligger i bunnen, ikke sant? At siden 1967 så har Israel okkupert Øst-Jerusalem, som palestinerne vil ha som sin hovedstad. Og det har medført en rekke konsekvenser for den palestinske befolkningen i byen. Så det masse frustrasjon på det lokale nivå overfor hvordan man blir behandlet, hvordan liv man kan leve som palestiner i Jerusalem. Og så det i tillegg det politiske sporet, som jo for mange vil si helt dødt. Og så har du det, på toppen av det, små episoder på det som for jødene tempelhøyden, for palestinerne Haram al-Sharif, der Klippemoskeen og Al-Aqsa-moskeen ligger, altså det helligste for jødene og det tredje helligste stedet for islam. Og der har det vært grupper på israelsk høyre-sionistisk side som prøver å rokere på den situasjonen, den balansen som der, og for å øke jødisk kontroll på det området. Og det har på en måte vært gnisten som har gjort at det her tentes nok en gang. Men i bunnen av det så ligger det jo en veldig anspent situasjon, og så vi kan tenke på Jerusalem som en ulmebrann. Så det nok at noen kommer og puster litt ekstra på gløren, og så skjer det sånn som det gjør nå. Ja, for vi hørte jo her at professor Sommer, han sa jo at det jo en frykt i befolkningen. Men kan dette eskalere til det mange sier kan bli en tredje intifada? Det vanskelig å si. Det kanskje lettere. Om en periode så vil vi kanskje kunne si at det var det her som var starten på den tredje intifada, men jeg synes det vanskelig å si nå. Nå har vi sett at det har kanskje roet seg litt de siste par dagene. Og så har du i dag det fredag, og da det alltid mer anspent. Det fredagsbønn, og når i tillegg man ser så masse restriksjoner som det i Øst-Jerusalem nå, du visste bildene av sjekkpunktene som satt opp, og det ble også omtalt tidligere. Og i tillegg så har flere palestinske politiske fraksjoner sagt at det en såkalt Day of Rage, at det raseriets dag, at man skal ut og mane at flere skal komme ut og delta i protestene. Og det alltid en ganske skummel situasjon som utvikler seg da. Det kanskje betryggende at dette ikke virker så veldig organisert? Ja og nei. Jeg tror, ikke sant, for vanlige israelere så jo det her enormt skremmende og farlig. Som professor Sommer også sa, så det at man bor i en delt by, der man har veldig begrenset mulighet til å faktisk holde alle ad fra hverandre. Palestinere bor i Jerusalem like mye som jødiske israelere, og selv om de bor i øst og vest, så de nabolagene ligger klin inntil hverandre, og det ikke bare å stenge ut den østlige delen av byen, og da trenger det egentlig ikke å være organisert for å være farlig. Så det har vi jo sett nå de siste ukene. Det denne blinde volden som rammer brutalt, og ikke minst det jo nesten alltid med dødelig utfall for den palestineren som utfører terrorangrepet, og som bidrar igjen til å eskalere. Så her har vi liksom alle ingrediensene til at det skal være vanskelig å håndtere da. Marte Heian Engdahl, takk for at du var med oss for å snakke om dette.